Aalesund har nettopp fyllt sine 100 år, og det ble en dag som ingen så lett vil glemme, selv om godværet sviktet da kongen og kronprinsen kom til bygrensen dagen før det store jubileum den 13. april. Efter at de kongelige gjester sammen med ordfører Christian Langlo hadde hilst på de fremmøtte autoriteter, byens embedsmenn og medlemmer av formannskapet, og ikke å forglemme noen av byens eldste som trosset vind og vær, kjører bilen med de kongelige gjester til Grand Hotel. Neste morgen blir alle og enhver tidlig vekket. Musikkorpsene har overtatt vekterens rolle og spiller så det høres helt inn i den innerste krok av den jubilerende byen. En av de første poster på dagens program er den store flåterevyen, og her ser vi de kongelige komme ned til kaien hvor Nordalfjord ligger med alle flaggene heist. Aalesund, framtidsby, du aldri dådløst ventet. Ut på havet har du hentet deg din rikdom og ditt ry, heter det i Aalesund-sangen. Og en skulle tro at det var denne mektige mønstringen av over 600 fiskebåter fra Aalesund og Sunnmøre som hadde inspirert forfatteren. En imponerende parade av stort og smått med smaragd i spissen, Aalesunds kjeledegge. Norsk bygget fra kjølen til akterstavnen, fra innerst til ytterst. Og her paraderer de alle sammen, helt etter den eldste og nedslitte fiskeskøyten, som ennå holder stand mot storm og uvær, og gjør sin innsats med den trauste sunnmøringen ved ror og ratt. Tusener av mennesker har samlet seg på alle berg og knauser på nordsiden av byen for å få se dette engangseventyret. Ikke alle kan jo være med i Nordalfjord, som litt efter stevner utover for at de kongelige gjester skal få se fiskeflåten i nærbildet. I flåterevyen er alle fartøyer med, selv de eldste, som er ute og viser at de kan de også, selv om det er år og dag siden de rodde fiske for første gang. Barnetog må det selvsagt være på en slik dag, og fra balkongen på Grand Hotel blir kongen og kronprinsen hilst og hyldet i langt over en halv time. Er ikke nok ikke blitt barn igjen, men hakk i hæl med barna kommer det store borgertoget, der nye tusener av jubilerende borgere bare ler av gråværet og hjelper hornorkestrene til å overdøve vinden som uler gjennom gaten. I borgertoget som vekker særlig oppsikt er Nordsjøklubben, en forening av alle dem som under krigen var knyttet til og kanskje selv måtte benytte snarveien når tyskerne ble for nærgående i sine mange razziaer land og strand rundt. Tusener på tusener av byens borgere og byens gjester strømmer sammen på utstillingsplassen der kongen holder sin tale på det største folkemøtet i Aalesunds historie. Aalesund har sølv i bunn. Giver jo en meget
bestemt pekepinn for fra hvilken næringsvej, som altid har været byens vigtigste. Der på havet og Aalesunds indbyggere ned igennem tiderne har haft den væsentlige virke, og det er vel sandsynligt, at havet også i de kommende tider vil gerne grundvolden for et Aalesunds økonomi fremover. Og så slutter denne store jubileumsdagen med et fakkeltog som bare Aalesund kan lage maken til. Fordi man jo engang har aksla like utenfor byen, og fordi en lysende sankthansorm kan sno seg nedover fjellsiden og oppløse seg i feststemte, glade borgere som hadde ropt og skreket siden tidlig på morgen. Og hvis de ikke har holdt opp nå, ja, så fortsetter de vel til neste jubileum.